Ida Alstad, det finale, men det også litt vemod knyttet til. Også for din del så det siste kamp. Hvordan blir det å springe ut for siste gang? I din her anledning I hvert fall, på Trondheim Spektrum. Nei, jeg tror jeg må prøve ikke tenke så mye på det, for det som du sier, det litt vemodig tema å skal forlate by og sånn, men jeg har jo et ønske om at vi skal gjøre en bra kamp mot Larvik før jeg drar derfra, og har jo lyst til å avslutte med Steam, så om vi sikter på den seieren, det vet jeg jo vanskelig, men vi har I hvert fall en god plan om å preste veldig godt, og at vi skal gi dem en bra fight, så får vi se hvordan det går til slutt. For det hadde vært helt fantastisk å avslutte med å ta skalpen til de der Larvik-jentene nå I siste forestilling. Ja, ja, det hadde jo vært drømmen, men det vanskelig. Vi snakker om dem som kommer på andreplass I Champions League og blant verdens beste lag, så det vanskelig. Men vi synes alltid kampene mot Larvik kjempehørte spill, da får vi matche mot den beste og får testa oss mot Cecilie Ganger og hele forsvarsstreka der. Det, Ikke alltid like artig, men man blir bedre og innmarsbidra av det, og publikum setter pris på det. Så synes det en fin ramme å avslutte på. Og så vi jo trøndere, vi jo byåsinger, så vi har jo aldri gitt opp trua på seier vi. Nei, det å slå Larvik, det tror jeg vi kommer til å kjempe med I mange år fortsatt. Og om vi så klarer det, så skal det være samme mål å slå av neste gang. Det sånn det skal være mellom byåsene og Larvik. Det skal være litt sånn nære kamper der. Vemod blir det. Hvor mange år vi snakket om nå I Byåsen-drakta for din del? 12, tror jeg. Eller A-laget 12 år. Jeg har egentlig vært I Byåsen-drakta hele mitt liv. Så, nei, jeg tror jeg begynte på A-laget som 16-17 år og har jo vært der da siden. Så, nå følte jeg det var på tide og med nye utfordringer. At jeg trives kjempegodt I Byåsen. Men det noe med den spenningen at det ikke skal forsvinne, at jeg har lyst til å utvikle meg videre. Så det blir veldig trist å ikke skal tenke at jeg ikke skal spille I Nydalen mer neste sesong og sånn. Men jeg tror jeg må fokusere mer på at jeg må glede meg til det jeg skal prøve videre. Ikke, jeg skal ikke gå rundt og være lei meg for at jeg slutter. Det jeg ikke. Men litt rart blir det selvfølgelig. Alle vi ønsker å lykke til med et nytt eventyr, men så det jo et eventyr på gang I Byåsen. Det jo utrolig mye nye, unge spillere som I ferd med å kunne slå igjennom. Hvordan ser du på de nærmeste par sesongene nå uten Ida Alstad, men med alle de her talentene som banker på døra? Nei, det blir jo kjempebra for alle unge at jeg slutter, for da slipper de hos skuddkodet Alstad, vet du, så får de skyte litt dem også. Nei, ja, men jeg synes vi har 93-94-gruppe her I A-laget som virkelig tatt steget siste året og er med og gir oss bra matching på trening, så de har tatt et stort steg og jeg sikker på at de kommer til å få et lite gjennombrudd neste år og være med og dra lasset litt mer sammen med alle de litt rutinerte her. Så jeg tror nok de kommer til å få mer og mer spilletid og Byåsen er ikke så mye dårligere uten meg, så det Jeg tror de skal klare helt fint. Marie Henriksen håper vi kommer tilbake for fullt, og da har vi en backday der. En oppfordring til publikum nå foran avskedsforestillingen og finale på en gang. Ja, nei. Håper alle kommer da. Det jo siste kampen vi har I Trondheim her, og da det jo ikke kampen før litt I september heller, for så vidt. Så, ikke bare til siste kampen til mange spillere og Valderi som trener, men det jo et kamp ute I september igjen. Så de som litt tormelisert, de synes jeg burde ta turen til Nydalen nå på onsdagen og gi oss en fin ramme I den kampen der. Skal vi gi dem litt underholdning. Ida, lykke til på nytt eventyr. Fortsett å gjøre oss stolt på landslaget, og så velkommen tilbake når den tid kommer også. Det jeg ganske sikker på at jeg gjør, så det egentlig ikke tvil om, så håper jeg velkommen tilbake.